Per Siljan Skjelbred kom fra Rosenborg til Hamburg Sportsverein for halvannet år siden. Etter det har det gått opp og ned for stortalentet fra Trondheim, men endelig har han spilt seg inn på laget. Og familien med kone og to barn har funnet seg veldig godt til rette i byen som ligger nord i Tyskland. Og sånn beskriver han sitt eget opphold som fotballproff. Stortrives, familien min stortrives, og ja, dagen går rett og slett i å trene og spille fotball. Det er mange hjemme som har sagt at hvorfor har du valgt å spille på, eller sitte på benken og kanskje ikke få vært med her nede, og nå har du plutselig fått suksess. Kan du fortelle litt om utviklingen din og hva som har skjedd fra du kom hit og til nå, for nå er du jo på laget stort sett i hver runde. Nei, hva skal jeg si? Start med. Vi kom jo fra Rosenborg i august. Sesongen har nettopp startet. Vart kastet egentlig ganske rett inn i Bundesliga-nivå. Og da fikk jeg meg lite sjokk, men det kom jeg meg fort over. Og så da etter hvert så begynte jeg å gjøre det bra, og begynte å prege treningene og begynte å prege ting jeg gjorde på med laget. Dessverre så fikk han sparken, han treneren som jeg hadde først, og så kom det en ny trener, og så kom det en ny trener etter der. Og da ble jeg satt litt ut av laget, kan du si, og det kom nye trenere med nye spillere og nye tanker, og en liten nordmann fra Trondheim, det var kanskje ikke første prioriteten, og hadde kanskje ikke så stort navn da. Men så jobbet jeg meg tilbake, og hadde gjort meg for sent en plass på laget nå. Hvordan er det nå? Liksom, er hverdagen litt annerledes, synes du, enn det han var når du kom hit? Har du ventet til Tyskland, på en måte? Ja, nå, ja det vil jeg si. Ja, ventet til, det vil jeg si. Språket sitt bra, eller begynner sitt bedre. Til og med kona mi snakker tysk. Sønnen min går på barnehage her, datter nummer, barn nummer to skal begynne nå til sommeren, så vi har på en måte kommet i en rytme som er litt mer normalt enn det var før. Vi kom jo hit så bodde vi på hotell i 4 uker og visste ikke helt hvor vi skulle bo, visste ikke hva som skulle skje, hadde ingen bil, ingenting. Og da, det var litt en stor forandring for oss da, å komme fra lille trygge Trondheim til å komme til en så stor millionby som Hamburg. Hvorfor gjorde du dette? Nei, gjorde det litt for eventyrlysten sin skyld. Nye utfordringer. Følte kanskje at dette var min sjanse til å komme ut i Europa og få bli en bedre fotballspiller, lære noe nytt, kanskje lære nytt språk. Ja, og vi er et proffa, fotballproffa for alltid, og det å komme seg ut i en så stor klubb som Hamburg var, ja, det var et tilbud ikke jeg kunne si nei til, rett og slett, og derfor gjorde jeg det. Du er for meg en person som har litt andre verdier enn mange andre fotballspillere som lever livet. Du har to barn, kone, lever familielivet. Hvordan er det? Nei, det er som du sier det nå. Det er noen fulle dager. Etter trening så er det to barn som skal plises, spille fotball med, like både en og den andre. Så det er jo full aktivitet fra morgen til kveld. Men jeg har en utrolig bra dame og kone som gjør mesteparten av jobben. Så jeg kommer egentlig bare å legge dem og få være med på kosen. Så det er egentlig enkle dager for min del. Men jeg elsker jo å tilbringe tiden med familien min. Og vi er mye sammen, og vi trives i lag. Og vi, ja, det er jo det livet er. Viktigste livet mitt. Synes du det var vanskelig å komme til Tyskland på en måte med familien, språket, barna, alt dette her sånn, og samtidig skal fungere som en familie i et helt nytt land? Det bare på utfordringer. Vanskelig var det kanskje også, men vi hoppet ut i det sammen med begge føtterne, og heldigvis, som jeg sier, så har jeg familien min som jeg har vært med hele tiden og støtter meg i det jeg gjør. Ikke minst kona min som alltid har vært der og sagt at det her gjør vi, og vi skal gjøre det 100%, og vi gjør det halvveis. Så det er hun som har funnet leiligheten vi bor i, så det er hun som har gjort mesteparten av jobben, så da er det enkelt å være Per Siljan. Så du skal bare balle? Jeg skal bare balle. Kos meg. Er det stor forskjell på tysk og norsk fotball? Ja, nå har jeg ikke spilt fotball i Norge på 2 år, da, så jeg vet ikke hva som har skjedd i forandringen, men for meg personlig... Jeg kan fortelle deg at Rosenborg er ikke best lenger. Nei, det vet jeg. Det har du fått med. Så mye jeg har fått med meg. Ja. Nei, det er som natt og dag, vil jeg tro. For meg var det natt og dag, på godt og vondt. Utrolig høyt tempo, bedre fotballspillere, trykket generelt i Tyskland, Bundesliga. Det er en av verdens største liga, beste liga. Utrolig rask fotball, teknisk fotball. Mye mer teknisk enn folk tror der hjemme, vil jeg tro. Og i Tyskland så er det kun én ting som gjelder, og det er fotball. Og det merker du.
Har du lyst til å spille på landslaget? Ja, visst. Fortell. Nei, landslaget er jo det største du kan gjøre i fotballverden. Det er jo det alle guttene drømmer om å få komme på landslaget. For det er jo det ultimate i Norge. Så det, ja, det er jo fedrelandet ditt. Det er jo stolt å ha norske flagget på brystet og få spille for Norge. Det er en del folk som tydeligvis er stolte av å kjenne deg også. Jeg har snakket litt med supporter og sånn. Og du har fått et godt rykte på deg til å være en blid hyggelig kar. Hvordan føler du selv at du blir mottatt av fansen i Hamburg? Nei, så det har gått veldig fint. Smertefritt. Som sagt, jeg har ikke spilt så veldig. Jeg har spillet så mye første året. Men etter som jeg har fått spilt mer og mer og blitt mer delaktig i kamper og ja, få vist meg fram på godt og vondt, så tror jeg at folk ser ikke hvordan personen jeg er. Det er sagt hele tiden at den spilleren jeg er på banen, jeg er ofte som person utenfor. Og jeg gir alt og jobber og knaller alt for laget, og det er på en måte det jeg gir av meg selv i kampene. Og det håper jeg at folk setter pris på. Jeg synes det er utrolig artig å være i utlandet og få spille i store liga, så jeg håper jeg kan fortsette med det. Og vi stortrives her i Hamburg, og det må jeg si at hvis vi vet aldri hva som skjer i fotball, men hvis vi får bli her lenge, så det har vært veldig bra. Hamburg som by er jo en toppby. Ja, og litt sånn staselig. Du bor jo et nabolag som ser litt snobbet ut. Er det bevisst? Nei, det var ikke vært bevisst. Eller er det kona di som liksom har... Nei, jeg tror ikke hun visste heller. Som sagt, vi kom fra Norge, fant noe leilighetssida på nettet, og der klikket vi oss inn. Familievennlige områder, boom, ok, Otmarsen, ok, Hamburg. Og sånn ble det bare. Men du er litt sint i trafikken, har du fortalt meg. Altså, på meg, det? Ja, noen tuter og blir litt ja, sånn... Ja, men tuter på meg ofte. Nei, jeg er litt... Nei, det går litt tregt, vet du. Vi kommer fra Norge, og det liker jeg tyskerne. Så det... Men det går fint.